Kjære publikum, velkommen til Arendal Kulturhus. Dette ikke introen, men det bare en informasjon. Denne debatten sendes direkte på TV2, nyhetskanalen. Det forventes normal folkeskikk fra publikum, det lov å klappe. Ufin buing og andre rop kan vi spare til etterpå. Når vi har gått av lufta. Ellers må dere hygge dere. Takk. Godt folk, kjære venner, på vegne av Arendalsuka og TV2 er det en stor fornøyelse å kunne ønske velkommen til denne debatten her under Arendalsuka om norsk landbrukspolitikk. Et av vårens aller største og viktigste innenrikspolitiske temaer. Og det er en stor glede og det er en stor ære å ønske velkommen til programleder, min gamle gode venn Terje Svabø. Ta godt imot han!
Ja. Tusen takk for det, kjære fylkesmann, og hjertelig velkommen til dere her I salen og alle som ser på nyhetskanalen, TV2s nyhetskanal. Siden 16. oktober I fjor så har Sylvi Listhaug styrt landbruks- og matdepartementet. Og spørsmålet vi stiller I dag, vi nå inne I en ny vår for norske bønder? Med fremtidstro, eller det gitt full gass når det gjelder avvikling av det vi kjenner som det tradisjonelle norske landbruket? Det skal vi få svar på I dag, tror jeg. Men aller først, Sylvi Listhaug. Du har reagert kraftig på at matvareprisene I Norge har steget med, hvis jeg ikke tar feil, 3,2% siste måned. Hvorfor reagerer du så kraftig på det? Nei, det fordi at det 10 ganger så mye som det jordbruksavtalen for eksempel la opp til. Det fordi at hvis du ser på priserne internasjonalt, så de gått ned det siste året med 2,1%. Og tar han for eksempel frukt og grønt, så det noe som vi importerer veldig mye av til Norge. 70%. 95% av all frukt som nordmenn spiser, det importert fra utlandet. Uten toll, mye av det. Fordi at vi ikke produserer vare selv. Jeg har et eksempel her. Før debatten så gikk jeg ut på Rema 1000, og så kjøpte inn to spisemoden avokado. Det et produkt som dere kjøper I butikkene, som de ikke betalte en krone toll for. Altså Ole Robert Reitan, og de tar dette her inn tollfritt. Vi betaler 24,90 for denne pakken her. Og da mitt spørsmål til Ole Robert Reitan, to avokadier som importert fra Peru. Hvorfor koster det 24,90? Og hvor mye sitter dere igjen med I lommeboka etter at norske forbrukere betalt blodpris for dette produktet? Ja, kjøpmann. Det var en bra start. Hadde jeg fått vite på forhånd, så hadde jeg I hvert fall kunnet sjekke. Men da hadde ikke poenget blitt så godt. Men nei, jeg hører at du har sett på, hvordan, hva som vår rolle I denne matvareprisutviklingen som har vært det siste. Og det skal vi jo diskutere på fredag, ettersom jeg har forstått. Og jeg har ikke gått veldig nøye inn I det andre ting, at jeg har sett på vår prisutvikling I Rema 1000 I 2014. Og fra første I første til og med I dag, så har våre priser økt med 1% så langt I år. Og så må jeg da se på det I forhold til hva vi betaler for varene, og det har jeg gjort, og det her skal du få på fredag også, men vi har... På fredag skal du møte statsråd. Karpin til avhør på fredag. Ja. og da har vi funnet ut at våre priser har også økt med 1%. For det veldig enkelt, nå har vi drevet denne butikken I over 30 år, og den har vært drevet akkurat likadan I 30 år. Vi har en veldig enkel økonomisk modell, der vi har et påslag på alle varer, fordi det må vi selvfølgelig ha, for vi har kostnader med å selge dem. Det påslaget har vært akkurat det samme, helt siden den første Rema 1000-butikken åpnet I 1979. Derfor så det jo sånn at hver gang vi får prispåslag inn til oss, så blir vi nødt til å ta det med videre ut, fordi det, når vi, kostnaden på varen innøker, så må prisen på varen utøke. Så det og for sier, oss så det helt transparent. Og så det ja, litt sånn men da bare sier jeg, det du sier, Ole Robert Reitan, at det ikke din skyld at prisen har økt 3,2%. Jeg får si det sånn, det tror jeg de fleste her enige med meg, at det ikke min skyld at matvareprisene høye I Norge, for vi har alltid hatt de laveste prisene, og det har vi fortsatt. Mm. Og så kan vi si at nå... Ser jeg vel da, det vet dere jo, så det trenger vi ikke å diskutere. og det sånn at når vi nå ser på differansen mellom dem som kaller seg supermarked og dem som kaller seg lavprisbutikk, så øker den differansen veldig, fordi det fryktelig vanskelig å drive såkalt supermarked når lavprisbutikken okay. egentlig like god. Så derfor så blir prisforskjellene nå veldig store, så det blir spennende å se på fredag, men du vil I hvert fall ta med det. I min butikk så det sånn at når priserne øker inn, så øker de tilsvarende ut, fordi sånn vår modell, og sånn har den alltid vært. Fornøyd med svaret, statsråd? Nei, altså, vi skal gå etter dette her I sømmene, fordi at jeg mener at norske forbrukere betaler for mye for varene. Og hvis vi ser på noen av de som de rikeste personene I Norge, jeg ikke mot at folk tjener penger, men jeg synes det grunnen til å stille spørsmålstegn ved, når noen av de rikeste I Norge, ja, de innenfor dagligvarebransjen. Ikke nok med at dere som da sitter på toppen tjener mye penger. Sånn er det I hele verden. Ikke nok med at dere
pakket tjener mye penger, men i tillegg så sitter massevis av kjøpmenn rundt på dine butikker, på Norgesgruppen sine butikker, og tjener seg søkkrik på norske forbrukere. Og derfor så mener jeg det på høy tid å stille en del spørsmål, og i hvert fall på importerte varer. Altså dere skylder jo på tollmurene, og på en del varer så er jo det sant at det høy på grunn av det. Men mange varer importerte Norge uten toll, og da er det urimelig at norske forbrukere betaler blodpris, blant annet på frukt og grønnsaker. Sylvi Listhaug, nå vil jeg bare se på, i hvert fall nå snakket med Rema 1000, og jeg har da 3% i resultat. Det hadde jeg også for 10 år siden, og for 20 år siden, og priserne har jo økt hele tiden siden en gang, og jeg kjenner akkurat det samme nå som jeg kjent for 20 år siden i prosent. Og det, vi kjenner akkurat det samme i Danmark, i en dansk Rema 1000 butikk i prosent som i Norge, og der priserne 40% lavere. Så du må gjerne sitte her og hamre på meg, men det der kommer andre steder fra. Og så det sånn at det har nødt til å bli igjen noe penger på noen varer som vi importerer. For hvis du tar mye av det som du har ansvaret for, nemlig norsk landbrukspolitikk og norsk landbruksproduksjon, så det massevis av produktsegmenter der som vi ikke tjener noe penger på. Ta rødt kjøtt for eksempel. Vi selger altså haugevis med rødt kjøtt i våre butikker hver dag. Tjener ingenting på det. Og i sum så skal det bli 3%. Og det veldig greit for at det har nødt til å bli 3%. Jeg tenker ikke å lyke til dere om det. Dere kan gå inn i Brønnøysund og bare se på det. Det 3% i år, som det var i fjor, som det var for 5 år siden. Men det må det bli i sum. Summen av melkeprodukter vi ikke tjener penger på, rødt kjøtt vi ikke tjener penger på, og så frukt og grønnsaker importert, som vi kan tjene litt mer på, sånn at det i sum blir 3%. Det veldig, veldig enkelt. Det i hvert fall et faktum at dagligvarekjedene har økt priserne med over 3%. Hvis du ser på de produkter du snakket om, så var det med økning på 0,25%. Det vil si at den har økt det med over 10 ganger. Og derfor så mener jeg at det viktig for meg som landbruks- og matminister, og det viktig for norske forbrukere, at vi nå ettergår i sømmene det matvarekjedene holder på med. Okay. Det får lite konkurranse på dette markedet her, og det er noe som regjeringen kommer til å jobbe med i Da har du nødt til å ta med hvordan prisstigningen var i 2012, og hvordan prisstigningen var i 2013, og hvordan den har vært så langt i 2014, for det har vært deflasjon på matvarepriser i Norge. Og på et eller annet tidspunkt så kommer altså råvarepriser og tar det økte lønnskostnader, øker hvert eneste år. Alle kostnader ender opp til slutt i forbruk i priser. Greit. Sånn er det bare. Sånn er det bare. På et eller annet tidspunkt så kommer det prisstigning på mat som på alt mulig annet. Dette kommer definitivt til å fortsette på statsrådens kontor på fredag, men jeg har også med meg Marit Arnstad, parlamentarisk leder i Senterpartiet og tidligere statsråd, og Lars Petter Bartnes. Du er altså, kanskje du er lei av å høre en nyvalgt leder. Hvor lenge har du vært leder nå i Bondelaget? Leder i straks 2 måneder. Straks 2 måneder. Dere vil også kommentere dette før vi går til hovedspørsmålet. Først Marit Arnstad. Jeg synes jo det er veldig bra at Sylvi Listhaug nå har innkalt dagligvarekjedene til møte om fredagen. Mm-hmm. Det tror jeg er bra. Det, jeg må si, det blir ikke så veldig mye klokere når jeg hører Ole Reitan nå heller. Det høres jo ut som om Rema overhovedet ikke tjener peng, nesten ikke på noen ting. Men det er klart at Vi kjenner minst av alle sammen i prosent. Men når jo, at en fjerdedel av Norges befolkning kommer og handler, så blir det noen kroner igjen av det. En har jo også sett nok så gode beregninger både på de ulike leddene kjede, og vi har, og vi har også hatt et eget matkjedeutvalg som har sett nærmere på både fortjeneste og utvikling på altså, forholdet mellom de ulike leddene i matvareproduksjon. Og der ligger det et ferdig forslag i skuffa til statsråden som jeg synes at hun skal ta fram, og det er spørsmålet om en lov om god handelsskikk. Som kunne ha kanskje vært litt oppdragende for noen av hver, og ikke minst dagligvarekjedene, når det gjelder både prising og det å følge med utviklingen, og også hylleplassering og andre ting. Så den ligger klart til bruk? Den ligger klart ifra den rødgrønne regjeringen, bare å plukke frem og få det vedtatt. Skal du finne frem? Nei, vi skal nå jobbe for å finne også flere tiltak for å sikre konkurranse, økt konkurranse i matvarekjeden og blant dagligvareaktørene. For vi mener det er helt nødvendig å få til økt konkurranse hvis norske forbrukere skal få en bedre pris. Vent litt, Ole Robert, bare vent litt. Jeg bare hører, Lars Petter Bartnes, hadde du hatt lyst til å være med på fredag på det møtet? Den gången her, så er det faktisk sånn at vi i primærleddet, som gjør det daglige jobben for å produsere råvarene her, har framforhandlet, eller i hvert fall gått i forhandlinger, og det har vært i en avtale som er vedtatt i Stortinget, etter en del støy. I den avtalen så er det da lagt inn et løp der at vi skal klare å dekke den kostnadsøkningen som ligger i vår del av verdikjeden.
Og det ikke så sånn, og det ikke sånn, hverken i år eller tidligere år, at det vi som forsyner oss grovt i forhold til den prisøkningen. Så du tar ikke ansvar for 3,2%? Så i forhold til det møtet, så har jeg begrenset behov for å være i det møtet. Jeg bare lyst til å si i forhold til, for hvis man tror at man sier, bruker ofte i samme setning, så sier man at det for lite konkurranse i siste leddet, så derfor så får bønderen for lite betalt for varene sine. Hvis det, det i hvert fall noen resonemanger går i den retning. Men da må vi reflektere litt rundt, hvis det blir mer konkurranse, så er det tre ting vi konkurrerer på først og fremst. Vi konkurrerer på kvalitet, konkurrerer på utvalg, altså vi konkurrerer om forbrukeren skal komme i vår butikk eller noen andre sin butikk. Mm. Og til slutt konkurrerer vi på pris. Og hvis det blir mer konkurranse, så blir det mer konkurranse på pris. Og hvis det blir mer konkurranse på pris, så blir det lettere forhandlinger. Da blir det verre forhandlinger. Og det vil all den tid vi ønsker at vi skal ha konkurranse om dagligvarekunden, så vil det være slitsomt også å være leverandør, for leverandøren, i dette tilfellet bonden, er en del av den konkurransen. Og da heter det, du kan ikke få begge dele, få 8 forskjellige dagligvareaktører som skal slåss om hver eneste kunde, og samtidig tro at du skal få mer betalt. Du kommer til å få mindre betalt. Så okay, vi må bestemme oss, hvis vi ønsker oss konkurranse, så kommer det til å gjøre det fryktelig slitsomt for alle, både kjøpmann, den som skal produsere varer, den som skal foredle varer. Mer slitsomt enn i dag. Den er greit, da fikk du sagt det, og jeg er sikker på at vi kommer innom dette, men nå vil jeg ha svar på, hvis du er litt tålmodig nå, statsråd, skal vi høre fra de tre andre her. 16. oktober i fjor overtok du. Er vi lederen i bondelaget? Er vi vitne til en revolusjon når det gjelder norsk landbruks- og matpolitikk, eller ser vi en forsiktig justering? Det er et veiskille vi står oppe i dag. Veiskille? Ja, det er på mange måter det, og jeg skal begrunne det litt. Ja. Jeg skal ta utgangspunkt i min egen gård. Mm. Mine besteforeldre, de drev gården til familiens inntekt. Det var 150 dekar som var grunnlag for den driften på det tidspunktet. Neste generasjon, altså mine foreldre, utviklet gården og fikk det 300 dekar, var grunnlag for da inntekten av den familien som var en del av. I dag så driver fruen og jeg, vi lever av den gården, altså vi ordner grunnlag for 2 inntekter på samme gård. Vi driver i dag nå 750 dekar. Vi har altså tredoblet kjøttproduksjon på storfe, vi har doblet melkproduksjon, vi har tredoblet kornproduksjon, og vi har tatt inn kyllingproduksjon i tillegg. Det har skjedd frem til i dag på min gård. Så er det det løpet som kjøres i gang nå i regjeringens politikk, som jobber med effektivisering som siktemål, og konkurransekraft er på en måte mantraet. Og det er for så vidt bra, men det har noen kostnader underveis, og det skal jeg gi også et bilde på. I grenda mi så er det da i den 20-årsperioden som jeg nevner, som mitt virke på gården, redusert fra 10 gårder som produserer melk til 5. Mm-hmm. Hvis vi kjører løpet videre, så er det da bare 2 eller kanskje 1 igjen i den grenda. Og på det tidspunktet så er det ikke mulig å drive hele jordlappene sånn ordentlig, sånn som mine foreldre gjorde. Det betyr at krattskogen driver seg innover, kravet til effektivitet øker, og vi har trøbbel med oss. Det blir idrettskonkurranse å produsere mat i Norge. De med størst kondis og best påståvilje når fram, men det er veldig mange som dette av, og det er et veldig stort problem for samfunnet, der matjula ligger spredt rundt omkring hele landet. Så Bartnes, det du sier er at hvis Sylvi Listhaug får sitte i 4-8 år som landbruksminister, så går vi mot en helt åpenbar avvikling av det landbruket vi kjenner i Norge i dag. Det er klart at det blir en stor endring, og jeg tror ikke det blir en endring til gode i forhold til kvalitetsmat, plantehygiene og dyrehelse. Jeg tror at vi er i feil utvikling, og jeg tror ikke det er moderne. FNs vurderinger i forhold til familiejordbruket er ganske interessant. Store deler av den internasjonale debatten går nå ifra industrijordbruk, som også er et uttrykk som brukes, mer i retning av det som jeg kaller familiejordbruket. Det er at familiens ressurser, gårdens ressurser, er grunnlaget for produksjon. Det tror jeg er den måten vi skal utvikle landbruket på i Norge. Ikke nødvendigvis for min gunst, men for samfunnets gunst, det er at vi får trygge gode matvarer. Mm. Sett fra Senterpartiets side, Marit Arnstad. Det er litt tidlig enda faktisk å si, og i hvert fall bruke ordet revolusjon, synes jeg er litt tidlig enda, fordi at vi står overfor en høst som skal bli interessant, og det skal jeg komme litt tilbake til. Men det er jo særlig 2 ting som har preget det første
10-11 månedene. Det ene jo forsøket på å gå løs på eiendomslovgivningen innenfor jordbruket, særlig priskontrollen på jordbrukseiendommer, på tross av at du ikke har flertall i Stortinget, at du prøver å gå løs på den. Gjentatte gang har det flertallet mot å endre reglene blitt stadfestet i Stortinget, og gang på gang så kommer statsråden tilbake og prøver seg likevel. Det det ene. Og konsekvensen av det er? Konsekvensen av det er at du vil få en fri prisfastsettelse på jordbrukseiendommer, og det vil føre til at det selvsagt blir du får mer igjen den som vil ut av næringen og selge eiendommen, men den som skal inn og ta over vil få en mye tyngre bør og vil kunne være nødt til å pådra seg mye mer gjeld for å faktisk kunne overta og drive et gårdsbruk, og vil ha vanskelig for å få rent de investeringene som en gjør gjennom arbeidet på gården. Det det ene, altså eiendomslovgivningene. Det andre er jo at selv om Stortinget rettet opp de verste utslagene av regjeringens tilbud når det gjaldt jordbruksforhandlingene, på inntektssiden, så står jo det strukturelle, så det står jo der. Altså favoriseringen av de store brukene på bekostning av de mindre brukene. Det står der, og det er en klar strukturell endring, og det tror jeg vi bare har sett starten på. Jeg tror at denne regjeringen ønsker seg mer av det. Men det viktigste står antagelig foran oss. Det viktigste er nok om denne regjeringen nå i løpet av høsten har tenkt å gå til angrep på tollvernet. For de skal inn i forhandlinger med EU om handel med bearbeidet landbruksvarer. Og jeg er livredd for at denne regjeringen nå har tenkt å bruke de forhandlingene som et brekkjern, eller brekkstang, for å få gå løs på tollvernet og få redusert toll både på råvarer, men også på bearbeidet landbruksvarer. Det ville vært et stort og alvorlig anslag, ikke bare mot den enkelte bonde, men mot hele matindustrien, som er Norges nest største industri, fastlandsindustri, og som sysselsetter bortimot 50 000 mennesker. Ikke glem tollvernet, Sylvi Listhaug. Ole Robert Reitan, sett fra ditt synssted, har du fått, ja, kanskje litt dumt spørsmål etter den innledningen vi hadde. Du har ikke fått den statsråden du ønsket. Jeg trodde det for noen måneder siden. Ja. Nei, da. Jeg tror jeg sier det samme som jeg har sagt hele tiden, at jeg tror at vi kommer ikke til å få noen revolusjon. Vi har en statsråd som stiller litt andre spørsmål enn det som har vært stilt fra det kontoret de siste regjeringsperiodene, fordi at veldig mange av de her folkene som hører til i landbruksmiljøene, enten de har vært på landbrukshøyskolen, eller de har jobbet i landbruksdepartementet, eller de har vært i bondelaget, så kjenner de hverandre veldig godt og har veldig mye av den samme skolen, og kommer stemme stort sett til samme partiet. Og det trenger ikke være noe gærent med det. Det er godt mulig at de har rett da, for alt jeg vet, men at noen kommer inn og tør å stille noen nye, litt vonde spørsmål, det tror jeg alltid vil skape fremdrift. Og det er helt åpenbart at det har ikke vært perfekt det norske, man snakker hele tiden om antall gårdsbruk som blir lagt ned, men det har jaggu meg blitt lagt ned mye gårdsbruk under Senterpartiet sin periode i Landbruksdepartementet også, så at det stilles noen spørsmål rundt det tror jeg er viktig. Og så er det en annen ting som jeg tror egentlig kanskje mer vesentlig enn å drive og endre så veldig mye på bonden sin hverdag, og det er å prøve å gjøre noe med det imellom. Fordi det er et eller annet med landbrukssamvirket, markedsregulatorrollen, den her voldsomme behovet for å ha kontroll på all foredling selv, prøv å skyve unna all konkurranse, fusjonere sammen prior og gilde til et selskap og overprøve konkurransetilsynet når de sier at det er en usunn fusjon. I det hele tatt, alt den proteksjonismen som ligger i det arbeidet dere prøver å gjøre sammen innenfor samvirket, det tror ikke jeg bestandig er sunt. For jeg tror det sementerer fremdrift mer enn det skaper trygge og gode rammebetingelser for bønder. Så en, at Sylvi Listhaug gjør et eller annet for å utfordre denne symbiosen mellom bønder, landbruksdepartementet og ikke minst samvirke, det tror jeg kommer til å skape fremdrift. Ja. Takk for det. Ja, Sylvi Listhaug, det var vel mest negativt fra Lars Petter Bartnes, og det var kanskje ikke så overrasket, mens Marit Arnstad var bekymret for årene som kommer. Nei, men det som er interessant med det Bartnes er jo den utviklingen han beskriver i sin egen familie. Det er jo en utvikling i nærmiljøet. Det er jo en utvikling som er skjedd før Fremskrittspartiet og før denne regjeringen tiltrådte. Under Marit Arnstads regjering så forsvant det over 9000 bruk. Det var et mål om økt matproduksjon, men det som i realiteten skjedde var at importen gikk opp. Den doblet seg i løpet av 10 år. Og bare for å ta lam, vi har et fantastisk landskap i Norge, ekstremt flott utmarksbeite omtrent fra sør til nord.
Allikevel så har altså lammekjøttimporten økt i løpet av de siste årene i Norge. Sånn at resultatet av den politikken som Bartnes, Bondelaget og Senterpartiet vil ha mer av, den er velprøvd, og de resultatene kjenner oss. Derfor så var det behov for en kursendring. Fordi at hvis vi skal lage mer mat i Norge, produsere mer mat, så er vi nødt til å belønne økt produksjon. Vi har en utfordring med rekruttering. Og det er klart, når du er i en situasjon der flere store gårdsbruk, store gårder som er ryggraden i norsk landbruksproduksjon, sier det at den er bekymret for fremtiden, bekymret for om ungdommen skal ta over, ja, da er det fare på ferde. Og det var en av grunnene til at vi sørger for at de som produserer mye mat i Norge, de skal ha økt inntekter. Så er det mange småbruk i Norge. Og bare for å ta det, det er også sånn at i distrikts-Norge så får han 4 ganger mer betalt i tilskudd per ku enn det han gjør for eksempel på Jæren og i disse strøkene. Distriktstilskuddet ligger fast. Det meste av sånne ekstraordinære støtteordninger i distrikta, ja, de ligger fast. Så det du sier er at det er for mange små bruk? Nei, jeg sier det at jeg ønsker å legge til rette for at han selv skal bestemme om han vil utvikle gårdsbrukene sine videre. Ha muligheten til å gjøre det i hele Norge. I retning av større bruk? Ja, de som ønsker det. Men det som er ridd landbruket som er tvangstrøye, mener jeg i mange år, det er at det parametrene for hvordan du kan utvikle deg som selvstendig næringsdrivende, det skal gå ut ifra begrensningene til de som er mindre, begrensningene til de som ikke kan få det til større. Vi må jo legge til rette for at både de som er små kan utvikle seg, men også de som er store og har muligheten til å vokse kan gjøre det. For hvis ikke, så vil også aldri nå Stortinget sitt mål om å øke norsk matproduksjon med 20% de neste årene. Både Bartnes og Marit Arnstad skal straks få ordet, men ja da, kom igjen, det er lov å klappe for statsråden nå. Bare en kort replikk fra deg før jeg slipper dem til tollvernet. Mm. Ja, vi skal jo inn i forhandlinger med EU nå til høsten. Vi har jo sagt at på sikt så ønsker vi reduserte tollsatser, men først så må vi gjøre norsk landbruk klar for det. Og så er det jo på noen områder, for eksempel så satt jo Marit Arnstad sin regjering og så på at en eksos-skinka reiste rundt omkring i Europa fram og tilbake til Spania. Det var jo regelverk som faktisk Bondelaget hadde gitt dere beskjed om at foregikk, men som valgte ikke å gjøre noe med. Så sånne åpenbare idiotiske ting som har skjedd der deres styre, ja, det må vi rydde opp i til høsten, og vi må også da prøve å rydde opp i det forholdet som dere forstyrrer til EU på en god og ryddig måte. Jeg er ofte vant til å bli beskyldt i debatten om landbruk om at alt er stillstand, og alt foregår liksom i en sånn triangel mellom landbruksdepartementet og bondelaget og politiske miljøer som Senterpartiet, og at det skjer ikke noe nytt og ingen nytenkning. Men poenget er at det skjer jo mye norsk landbruk. Det har det gjort over mange år. Altså effektivitetsutviklingen i norsk landbruk har vært stor. Og jeg frakjenner jo ikke, Senterpartiet frakjenner seg ikke det. Senterpartiet har også virme lagt til rette for både forenklinger og regelendringer som har gjort det enklere å drive næring i landbruket. Og landbruket, hvis du sammenligner landbruksnæringen med andre industri i Norge, så tror jeg de kom veldig godt ut når det gjelder effektivisering og produktivitetsfremmende tiltak. Men poenget er at det er et rammeverk rundt norsk landbruk, og det må det nesten være. Sånn som norsk natur ser ut, sånn som dyrkamarka i Norge er fordelt, sånn som jord- og beiteressursene er i Norge, så må du faktisk ha et rammeverk rundt norsk landbruk. Og det rammeverket er lagt sånn at det skal være mulig å drive landbruk i hele landet. Da må du faktisk også gjøre det mulig, enten det er mindre bruk i Agder eller det store bruk på Østlandet, og du må også fordele produksjonen litt ut mellom regionene, sånn at du får tatt i bruk hele landet sin produktive evne. Har ikke Sylvi Listhaug poeng i at, ok, det er ille nå da, for å si det som du ville ha sagt det, men det har jo vært lagt ned mange tusen bruk hvert år under din ledelse. Jo, men altså, det er jo nettopp det jeg sier, for å kjenne meg det. Jeg sier at det er en del av den effektivitetsutviklingen som er virkelig i landbruket, for å kjenne meg ikke det. Det er det som har skjedd. Allikevel så mener jeg at norsk landbruk med det rammeverket vi i dag har virkelig en stor suksess. Og grunnen til det er jo at vi har nærmest verdens beste dyrehelse. Vi har nesten verdens beste plantehelse.
Det, Norge et av de få landene I verden du kan tillate folk å ete blautkoket egg uten at de skal bli fare for å få salmonellaforgiftning. Mm. Du trenger ikke som Mattilsynet nå gjør å fraråde noen å spise norsk svinekjøtt sånn som Mattilsynet nå gjør med dansk svinekjøtt. Og jeg mener jo at den suksessen som norsk landbruk når det gjelder, når det gjelder dyrehelse, plantehelse og den type ting, det handler om at du har satset på et familiejordbruk over hele landet. Du har hatt et godt rammeverk, og du har, jeg tror at det en helt grunnleggende forutsetning for at norsk landbruk skal kunne ta oss over I det som blir fremtidens landbruk, også globalt, nemlig et bærekraftig og klimasmart landbruk. Svar på det, Men det, den utviklingen Listhaug nå vil ha, den. En mer intensiv produksjon, satsing på større bruk, mindre tollvern, for det vil de ønske dem jo, selv om de nå sier at de skal porsjonere ut. Det en utvikling vekk ifra det, med større risiko, større smittepress, risiko for større antibiotikabruk, risiko for mer industrielt landbruk. Ok, da fikk du sagt alt det. Jeg må bare si. Jeg gleder meg til du skal komme inn på det. Og grunnen til det at vi gått inn på Tine sin statistikk over antibiotikabruk, medisinbruk, som viser at jo større gårdsbruket jo mindre antibiotikabruk og medisinbruk det per ku. Så det vil si at det dere prøver å si hele tiden, det stemmer faktisk ikke. Fakta fra Tine viser det motsatte. Og det jo rart da, hvis det sånn at dere redde for at det skal bli økt antibiotikabruk, at I deres periode har blitt større gårdsbruk. Antall gjennomsnittsbesetninger økt med 6-7 kyr. Sånn at det jo ganske spesielt. Men det jeg vil si at det utrolig viktig å ta vare på de verdiene som du snakker om. Om plantehelse, om dyrevelferd, om medisinbruk for eksempel I jordbruket, som gjør at oss har noen konkurransefordeler I Norge, som oss langt ifra verken har utnyttet som kommersielt internasjonalt, eller som oss, da, som oss selvfølgelig skal ta vare på videre. Det gjør oss gjennom strenge krav, det gjør oss gjennom flinke bønder, flinke veterinærer, som passer på at vi fortsatt skal være I teten I verden, på disse områdene. Bartnes. Da det sånn at jeg har ganske lang taletid, tror jeg. Det får vi enige om. Altså, Reitan gjorde jo et nummer av den her grupperingen som en del av. Jeg har ikke gått på oss. Nei. Jeg har ikke jobbet I landbruksforlånget, men jeg leder I Norges Bondelag. Så det sånn at, Listhaug, du dro et resonemang I forhold til at ja, det har vært stor utvikling, eller det har vært stor avgang på bruk og under forrige regime. Og så gjorde jeg et bilde av hvordan det foregår på, I min bygd. Og så det sånn at den politikken du nå kjører I gang, den vil ikke dempe den utviklingen. Den vil tvert imot øke farten på den utviklingen. Fordi at når vi skal ha flere større bruk på flatbygden, sentrale områder, så vil det automatisk, sånn som det har gjort frem til I dag også, trekke produksjonen fra distriktsjordbruket og inn til sentraljordbruket. Så det sånn, et eksempel. Du nevnte også lammeproduksjon. En av de flotteste kjøttprodukter som vi har I norsk landbruk. Det I overkant av 7500 produsenter I Norge som har under 50 sauer som lamme hvert år. De produsentene står for 25% av norsk lammekjøttproduksjon. 25%. Det signalet som da gitt gjennom årets jordbruksoppgjør, det ikke så veldig offensivt I forhold til de med små produksjon, I forhold til dem med stor produksjon. Sånn at når markedet, og som du sier, riktig, etterspørselen stiger, markedsdekningen ikke god nok, så vil det gi et signal av at de som I distriktsjordbruket skal på en måte gi seg. De kommer ikke til å gå inn I en investeringsmodus og investere for fremtiden. Så det sånn at de store som du skal få fortsette, Bartnes, men det du sier det at det de politiske signalene fra Sylvi Listhaug som gjør at flere ikke velger å bli sauebønder. Det en viktig del av den rammevilkåret som blir gitt til bønderen I forhold til om de skal gå I investeringsmodus eller ikke. Sånn det også for skipsreder Fredriksen når han vurderer om han skal investere pengene sine hen, så kikker han jo på inntjening og rammevilkår. Det også bønderen. Det første gang jeg har hørt han skal begynne der. Men jeg har lyst til å være utfordret på det, for det altså mange sauebønder nå som sier det at dette var det som skulle til for at jeg skulle bygge ny sauefjøs satse, fordi at jeg får bedre betalt
ikke for å ha sauen som en sånn tilskuddsøye som noen har, men faktisk for å produsere kjøtt, slakta den, til glede for norske forbrukere. Jeg var i Ulvik. Det er helt riktig. Jeg var i Ulvik, jeg har Dagen. Men det signalet som du har gitt, det er ikke et investeringssignal til de som produserer på få små besetninger, men du peker i retning av store besetninger. Det gir deg muligheten til å øke produksjon eller ha den produksjonen de har. Men jeg var i Ulvik og møtte og hørte at det var flere der som vurderte å bygge nytt sauefjøs, satse større. Og det jo fantastisk, altså Ulvik og andre plasser på Vestlandet, der det masse turister der og trenger mye sau ut i marka for å beite og holde kulturlandskapet i hevd. Sånn at det min politikk vil føre til, det økt produksjon fordi du får bedre betalt for det saukjøttet som du produserer. Mens resultatet av den politikken du vil ha mer av, det økende import, og den importen var på... Så du lover her og nå flere sauebønder i Norge? Det det du sier? Nei, jeg er ikke til å love hvor mange som ønsker å drive med seg, men det jeg sier er at jeg har lagt inn stimuli til at han kan produsere mer saukjøtt, Her er du og bondelagets leder totalt uenige. Ja, i forhold til det så tror jeg vi skal møtes kanskje her på Arendal om noen år, og så gå inn i case og så se på nytt. Ja. Det handler om at rammevilkårene må gi et investeringsstimuli, og de må være langsiktige. Og da, når du snakker om å tilpasse landbruket i forhold til fremtidig tollnedsettelse, så jo det en utfordring når du skal gjøre investeringer. Jeg gjorde investeringer her nå for noen år siden, i 10-15 års perspektivet. Mm. Og det klart at jeg blir jo litt usikker på hvordan dette her skal utvikle seg. Min gård ligger relativt sentralt der, men det mange gårder rundt omkring som ligger i det såkalte distriktsjordbruket, som vil bli utfordret helt klart i en situasjon med redusert tollvern. Mm. Men det som er stor utfordring i distriktsjordbruket, det jo at veldig mange gårdsbruk er blitt lagt ned. Og snakket om melkeproduksjon her i sted, og så på litt over 10 år, dere har styrt 8 av dem, så er det lagt ned 50% av melkebruket. Det har jeg altså ikke vært med og styrt noe av. Det som er viktig er å sikre at vi har nok bønder i Norge, over hele landet, som produserer den melka og streng. Og du, nå skal vi sette strek for historien på en ganske effektiv måte. Kan du da love at den nedgangen du nå pekte på stanser med deg som statsråd? Nei, ikke antall bønder. Altså, den utviklingen har jo gått siden krigen, og den, etter alle solmerker kommer det til å fortsette. Mm. Men det viktigste, det å sørge for at vi produserer nok mat til å sikre etterspørselen etter norske forbrukere. Vi vet at norske forbrukere i stor grad ønsker norskproduserte varer, og det det som også stort... Nedgangen kommer altså til å fortsette i antall bønder, det helt klart, og det skal straks få slippe til, men nå har Ole Robert Reitan vært veldig tålmodig. Vær så god. Jeg har vært uvanlig stille, synes jeg. Ja. Så, jeg tenker at nå vil jeg ha en liten solskinshistorie, og den skyldes jo verken bondelaget Senterpartiet eller Fremskrittspartiet. Den skyldes et veldig godt samarbeid mellom bønderen og kjøpmenneren. Og det er for at vi ble veldig bekymret for at vi solgte mer og mer importert lammekjøtt, samtidig som du i hvert fall er glad i å gå i fjellet og synes at stian gror igjen mer og mer for hver høst jeg skal opp i fjellet, om det er i Jotunheimen eller hvor det er. Så jeg er bekymret for det. Og så dro vi til Lofoten, og så snakket vi med Lofotlam, og så sa vi at vi kunne tenke oss at dere satser mye hardere på Lofotlam og lammeproduksjonen her oppe i det vakre landskapet, så vi vil kjøpe alt dere produserer. Mm-hmm. Og så ble vi enige om det, og så var det utrolig mye Rema-skeptiske bønder der, for at av en eller annen grunn så er det noen som har fått dem til å tro at jeg ikke vil ha noen bønder i Norge, jeg som lever av å selge mat. Så var det litt skepsis i begynnelsen, men det gikk veldig fort over, for vi har nå en fantastisk suksesshistorie sammen med Lofotland, der vi selger mer lammekjøtt enn vi noen gang har gjort. Og spesielt på Østlandet av nordnorsk lam, og så selger vi mindre importert lammekjøtt enn vi noen gang har gjort, og fått et godt samarbeid. Så det handler jo først og fremst om god dialog, og ikke minst tror jeg det handler om å prøve å lage noen geografisk gode merkevarer, bygg rundt stolthet, tilhørighet, vakre landskapet. Jeg tenkte, den her søvn, tusle og gresse oppe i Lofoten der, det er jo... Det er et vidunderlig salgsprodukt, og det har vi klart å få til. Og det har vi gjort helt uten noe særlig påvirkning, hverken fra ny eller tidligere landbruksminister. Ja. Og det er litt av poenget at det noen ganger så kan det føles som at bønderne går ut og sier at vi lever på ett grunnlag, og det er staten.
statens tilskudd og tollvernet. Vi må liksom beskytte oss mot alle andre som driver med matproduksjon i hele verden, og så må vi få masse penger direkte fra staten for at det her skal gå rundt. Og sånn kjenner jeg noen ganger at jeg har det også på jobb når folk ikke får ordentlig ansvar. For hvis de får, sånn, de får ansvaret for en ting, men det så mange utenfor dem selv som med å påvirke resultatet, og da alltid når resultatet blir dårlig, så det noen andre sin skyld. Mm. Og jeg sier ikke at det sånn alltid med norske bønder, men hver gang du gir muligheten til å skylde på noe annet enn deg selv, så bruker du ofte den muligheten. Greit. Og jeg tenker at... Stamfoten i liksom norsk matproduksjon blir støtte fra staten og tollvern, men at det faktisk blir dyktige, gode Flott, produsenter Ole, at du Robert, bruker mest tid på å snakke om det. Da har du hjulpet meg på en måte fordi vi bare klapper. Da har du hjulpet meg på en måte fordi at vi skal jo over til å se fremover nå, ikke sant, i slutten av denne debatten med rekruttering og så videre, og Lofoten Lambda, bondelagets leder, er dette noe, altså er det et positivt, du skal få ordet straks, Marit, er det et positivt tiltak? Er det her rekrutteringen ligger, er det her fremtiden ligger? Vet du, det ganske interessant at Reitan drar opp det eksempelet, fordi at Lofotland jo noe som utviklet seg under veldig sånn greie, politisk presise rammevilkår. Altså Lofotland oppstod ikke av seg selv. Det en villet politikk, det at du skulle gå inn og så få til mer geografiske produkt, også under et regime som har jobbet før det årets regime. Og gjennom mange år, altså ulike regimer bakover har jobbet med, så Lofotland var jo egentlig en ferdig foredlet virksomhet som dere fant og har fått et godt samarbeid med og lyktes godt med. Så er det sånn at jeg kommer tilbake til det med rekruttering, ja, men så er det også sånn at du gikk litt i angrep i forhold til industriledet her i stad. Og da skal jeg ikke ta den debatten helt ut, men det er klart du er jo industrieier selv, har interesse i den delen av verdikjeden. Det andre er jo at i forhold til utvikling av mangfold i norsk landbruk, så har vi lyktes veldig godt. Det er at både Tine og Nortura i dag er hjelpere i forhold til at de lokale meierier, småskalameierier og småskalafredrene på kjøtt når faktisk markedet. Altså distribusjon til Tine er en viktig kanal i forhold til de små meieriene. Og de som jobber med det her produksjonen, de sier det rett ut til meg, at de store lokomotiver som fungerer godt i å levere kvalitetsmat, god mat til norsk befolkning, er en viktig brikke for min markedsavgang. Fordi at landet vårt er stort, langt, avstand til markedene er lang, derfor så må du ha et samarbeid her. Så i forhold til rekruttering. Det skal du straks få ta, men nå skal vi ta Marit inn her, og så skal du få ta rekruttering etterpå. Vær så. Jo, fordi jeg synes også det er litt viktig å understreke at det her er Lofotlammet. Det eksisterer på en måte ikke som noe øde øy det, altså det er en del av en villa politikk og en bred landbrukspolitikk som vi har hørt over mange år, der du har satsa både på å utvikle kvalitetsprodukt fra ulike deler av landet, samtidig som du har volumproduksjon. Og de toene er gjensidig avhengige av hverandre. Ingen kan bare drive med nisjeproduksjon. Du må også ha dem som driver med de store volumene av melk og kjøtt. Og så er dem som driver med volum på melk og kjøtt avhengig av at du også da har de her kvalitetsutviklingen og det her mangfoldet. Og jeg har vært på matfestival i Trondheim i sommer. En fantastisk opplevelse å se hva norske bønder kan tilby forbrukere av god og skikkelig kvalitetsmat. Men det betyr at du må føre en skikkelig god grunnig landbrukspolitikk i botten. Og når at Reitan da sier at å gjemme seg bak tollvern og statlig støtte, jo, men du er nødt til. Hvis du skal for alvor drive et sånt landbruk i Norge, der du både får fram god kvalitetsmat og også en god volumproduksjon, så må du ha et godt tollvern, og du må også ha statlig støtte. Og vi er ikke eneste land i verden som har det. Nesten alle land i verden har det. Men Norge trenger det spesielt fordi Norge har en topografi. Vi har en kort vekstsesong, vi har et land som er ulendt og bratt, og hvis vi skal ha noe håp om å øke matproduksjon, og også produsere i hele landet, ta i bruk all dyrkemarka og beiteareal i Norge, så må vi altså føre en landbrukspolitikk der du støtter de store. Men noe ære for Lofotland kan han ikke få. Jo, nei, så han må gjerne få lov å trekke frem Lofotland, det er helt ok. Ja. Men i forhold til det siste jeg sa nå, så er det klart at hvis du ender opp med en utvikling der du gir mest støtte til de store,
og overser denne store gruppen I midten som dem som virkelig kan bidra til en forandring. Mm-hmm. Og hvis du samtidig bidrar til en utvikling der du flytter for eksempel melkproduksjon fra Vestlandet eller Nord-Norge og ned til Østlandet, da har du ødelagt muligheten for å drive godt landbruk over hele landet. Og det redd for at Listhaug I feil. Ja, dette jo bare svart propaganda. Altså det vi gjør jo det at vi altså, har et system der en I distrikts-Norge får fire ganger mer enn det han får I andre, altså de strøkene der det rette oss å produsere. Vi også et system der jo mindre du jo mer støtte får men, du. Men Sylvie Listhaug, nå skal synne et lite øyeblikk, Sylvie Listhaug skal få fortsette. Hvorfor tar du ikke bare noe og sier helt greit? Jeg for at det skal drives landbruk over hele landet. Ja, det sagt mange ganger. Jeg for at det skal drives landbruk over hele landet. Jeg sa gang på gang på gang. Ok. Det sier Listhaug gang på gang at det Men faktum at hun trekker frem sau... Du tror ikke på henne? Nei, for hun trekker frem sau nå, fordi at det eneste som virkelig fikk pluss I årets jordbruksoppgjør sau. Og dem som fikk mest pluss, det de største saubrukene. Ikke dem som virkelig kunne bidra til endring I volym. Det ikke dem som fikk det beste oppgjøret. Og okay. så det fordi at det jo skjer ved hva hun ønsker å gjøre når det gjelder struktur og strukturendringer. Og hun gjør det under dekket av forenklinger. Men faktum jo at den skreddersømmen som vi har hatt I norsk landbruk, den skal nå bli one size fits all. Okay. Det kommer ikke til å gå. Dette jo feil. Og det som vi faktisk har gjort med disse forenklingene, det å rydde opp I både en tilskuddsjungel og et innviklet regelverk som Senterpartiet 8 år I departementet satt og så på, og ikke gjorde noen ting med. Så dette var det oppgjøret der det foretatt flest forenklinger gjennom historien, og det kommer vi til å fortsette med, for det et stort behov videre også for å rydde opp I det uoversiktlige bildet som Jeg har lyst til å rette opp hvis det noen misforståelse rundt at du trodde at jeg ville ha avskaffet alt tollvern og avskaffet all støtte til bønder, så det ikke det jeg mente. Jeg vil si at hvis det blir det viktigste I alle diskusjoner og alle politiske debatter handler om at nå, hvis nå støtten reduseres og tollvernet reduseres, så dør norsk landbruk, så tror jeg da bruker man all tid på feil ting, for at vi må, det finnes fantastisk stort potensial I å utvikle norsk landbruk videre. Og det å utvikle norsk landbruk videre gjør at det blir mer robust mot konkurranse fra utlandet. Og det kan hende at det faktisk I større og større grad kan bære seg selv. For det jo klart at det må jo også være et mål for Marit Arnstad at vi ikke trenger å bruke 11 milliarder over statsbudsjettet på å støtte en ulønnsom matproduksjon. Hvis at vi kunne ha latt det være, så hadde det vært mye, mye mer fornuftig. Det må du være enig I, så det ikke noe mål at statsstøtten skal bli større og større. Det en sånn liten form for dobbeltkommunikasjon her. Mm. For du sa faktisk det, at her måtte på en måte motbytt være så blind, se så blind på tollvernet og statlig støtte. Og så drar du deg litt tilbake og sier at nei, vi må jo ha tollvernet allikevel. Jo, ja, hvor mye... Det må ikke bli hovedmålet. Jo, men altså, det må på en måte være, vi skal først og fremst utvikle et godt bærekraftig norsk landbruk. Må faktisk erkjenne at Norge legger... på en plass I Europa der det ikke mulig å drive landbruk I stor skala over hele landet uten at du har et skikkelig og godt tollvern og uten at du også har statsstøtte. Og det ikke det eneste I Norge som har statsstøtte. Vi har en hurtigrute, vi har mange næringer som får statsstøtte. Det får også landbruket, og det en grunnleggende forutsetning for å kunne drive landbruket I hele landet. Men, og lat ikke som om de både for og imot det. Nei, men, Ta nå en klar stilling til det. Marit Arnstad Hva det viktigste for norsk landbruk om 20 år? Å være et bedre, mer effektivt, rasjonelt, kvalitetssikret landbruk? Eller å få mer støtte fra staten? Hva viktigst for deg? Det viktigste for meg når det gjelder norsk landbruk om 20 år, det at vi produserer mer norsk mat enn I dag. At den fri for all sykdom, at den ren og trygg, og at vi en del av en framtid globalt som handler om et bærekraftig familiejordbruk. Ja. Den muligheten må vi ikke miste på veien, og redd for at det den Sylvie Listhaug I feil med tar fra oss. Du enig? Nå skal Bartnes straks få ordet, men
du enig i det svaret på hva du vil om 20 år? Kunne du ha skrevet under på det samme som Marit Arnstad sa? Det jeg vil å sørge for at oss har en god landbruksproduksjon over hele landet som tilfredsstiller norske forbrukere på en god måte. Det som resultatet av din politikk jo det at oss ikke produsert mer, men oss importert mer. Okay. Det det jeg ønsker å gjøre noe med, og det derfor oss gjør disse endringene med å da premiere. I høst, Sylvi Listhaug? Vil du sørge for at det ikke blir økt tollfrihet og tollnedsettelser, og at du ikke, at det ikke gir etter for EU når det gjelder handel med bearbeidet varer? Kan du nå sitte her og love det? Det jeg kan love er i hvert fall at jeg skal rydde opp i denne eksos-skinka som Senterpartiet satt og så reiste frem og tilbake til det du skal inn i høst. Lov nå i forhold til det du skal inn i høst. Gi oss et løfte om artikkel 19 og forhandlingene i høst. Gi oss et løfte om at du vil vareta norske interesser og ikke redusere tollen og redusere på bearbeidet landbruksvarer og ikke åpne døra mer der. Gi oss et løfte. Alltid til å ivareta norsk interesse som et hovedmål, men så skal jeg også rydde opp i en del av det rotet som Senterpartiet og den forrige regjeringen har skapt. Ok. Dette blir interessant, dette blir interessant å følge. Og Bartnes, du har jo allerede gjort det klart at vi skal møtes her om et par år for å se hvordan dette går. Og hvis vi da vi skal avrunde det interessante ordskiftet nå med å forsøke da, å se fremover om 20 år, og hvor ligger den største utfordringen sett fra bondelagets side? Jeg vet jo, det her handler jo i hele tatt veldig om forbrukerens for så vidt makt, folkets mulighet i Norge til å utvikle matproduksjon, og akkurat som Reitan er veldig opptatt av, å utvikle matproduksjon. Men så blir spørsmålet, hva mener vi egentlig med det? Hvis det er da konkurransekraft og altså konkurranse og ensidig effektivisering som på en måte er det ene målet, så vil vi da gå på akkord med en del av de verdiene som er bygd opp over generasjoner. Noe som vil gå, utover rekruttering. Og bare for å gi et eksempel i forhold til norsk landbruksbruk av antibiotika, mm-hmm. så er det sånn at vi bruker 1% av det som brukes i Italia. Vi bruker 10% av det som brukes i Storbritannia. Og vi har en god dyrehelse. Så er det ikke sånn at det handler om stort og lite i forhold til det, men det handler om hvordan rom gir vi oss selv for å produsere kvalitetsmat. Og den posisjonen i forhold til abiotika, den er bygd opp i et trekantsamarbeid mellom bonden, veterinærene og staten. Og hvis vi trykker til for hardt, og ikke gir bonden tid og rom til å stelle dyra sin på en ordentlig måte, så mister Reitan og Bartnes et stort pre, som er i hver sin del av verdikjeden. Så her, Reitan, har du og jeg en viktig jobb å gjøre i forhold til å sikre at det blir rom for kvalitetsproduksjon, god dyrehelse, stell av det som er bygd opp gjennom mange generasjoner. Og det her er ikke bakstreversk, det er moderne tenkning, folkens. Som jeg var inne på tidligere, så kommer vi aldri til å gå på akkord med disse verdiene her. Men jeg tror det som blir en av de store utfordringene fremover, det å sikre rekruttering. Det å få den neste generasjonen til å velge å overta gården i stedet for å reise på Nordsjøen. Ha mye fri, tjene mye penger. Og jeg må si at jeg synes det er på tide at næringen selv, bondelaget, bonde- og småbrukerlaget, begynner å snakke litt mer positivt om det å være bonde og det, alt det som skjer rundt det. Jeg husker når jeg gikk på lærerskolen i Volda, det var den gangen det var stor lønnskamp. Jeg var der fra 96 til 2000. Og hver dag på TV så satt oss studentene og så Helga Jetland og Anders Folkestad klage og syte over hvor forferdelig det var å være lærer, hvor lite betalt de hadde, hvor grusom elevene var og hele pakka. Så tenkte vi, hva slags idioter er vi som sitter her og skal bli lærere, når de fremste representantene for vårt yrke er så negativ. Og der synes jeg ærlig talt at også organisasjonene har en jobb å gjøre med å prøve å fremsnakke yrket og vise det positive sine, og ikke bare hele tiden ha en klagesang. Lars Petter, prat. Du beskyldes her rett og slett for å prate landbruket ned. Det er jeg helt uenig i. Jeg er en representant for en fremtidsnæring, og det er klart at vi i deler av året så driver vi også en kamp i forhold til matproduksjon i Norges sin rammevilkår. Og der er bondens rammevilkår en viktig del. Så det gjør vi deler av året. Men samtidig så er det sånn at vi står egentlig for den anleggsgartnervirksomheten som Norges befolkning er ganske glad i. Og jeg skal gi dere et lite bilde på det. Vi bygger massevis av veier rundt omkring i landet. Vi pynter og sår i kantene og lager skulpturer og bruker økonomi på det. I det øyeblikket at det begynner å virkelig stå seg og bli fint,
så slutter vi kanskje å bruke penger på det. Hvem er det som legger merke til det? Jo, det folket. Det kommer til å bli et ramaskrik. Og det på en måte litt den forståelsen her jeg opptatt av å få fram at vi må stelle godt med landet vårt utover vegkantene. Så det sånn at det her et framtidsyrke. Mat blir interessant framover, mer interessant framover, og verdens befolkning sulter, og det interessant å gå inn i innovasjonsnæring som også skal jobbe med klima. Men kanskje en idé, litt mer positiv argumentasjon. Ja, så flott. Jeg tjener penger på våre gårdbrukere. Ja, så flott. Det ikke er bra. Veldig bra. Høres akkurat. Ingen andre gjør det. Ja. Jeg tror rekruttering er viktig. Generasjonsskiftet er bestandig sårbar i en næring som landbruket, så det synes jeg viktig. Men av og til når jeg får det spørsmålet, så tenker jeg også, jeg håper Norge ikke går ned den veien Danmark gikk. Danmark var familiejordbrukets vugge. Og hva skjedde i Danmark? De gikk over til storskala, intensiv gårdsdrift. I dag har de store utfordringer med dyresykdommer, med antibiotikabruk, med svinesmitte, sånn MRSA. Samtidig så er det sånn at danske bønder tjener ikke så veldig mye penger. De er faktisk ganske forgjellet, selv om de er mange ganger større enn norske bønder, og båndene til familiejordbruket er løst opp. Den veien håper jeg ikke går ned. For det Danmark et forbilde? Nei, det ikke et forbilde for meg. Det som jeg opptatt av at vi skal øke matproduksjonen, og det kommer til å være et familiejordbruk. Altså, jeg har besøkt de som blant de største gårdsbrukene i Norge. Det familier som driver det. Det kan være far og sønn som driver stort, men det familien som driver det. Og jeg lurer på hva definisjonen din av industrilandbruk. Det 120, eller 200, eller 300, eller 500? Altså, du må snart begynne å snakke om hva du legger i det. For så langt så prøver han å skape et skremmebilde uten å konkretisere hva han mener med det. I min verden så har du ikke et industrilandbruk i Norge. Du kommer heller ikke til å få det med de endringene okay. som er gjort. Men du får muligheten for de som ønsker og vil til å vokse og bli større. Vi driver jo butikk i 7 land til sammen, og vi ser jo veldig tydelig forskjell på det. Jeg helt enig med Marit Arnstad at i Norge så holder du å skrive godt norsk. Er du i Danmark så må du skrive garantert salmonella-fri kylling. Og det et kjempefortrinn, og vi kommer til å fortsette å utvikle norsk mat sammen med norske matprodusenter. Og jeg helt sikker på at forbrukerne vil ha det, for forbrukerne vil ha mat som har reist kort, de vil ha mat som er trygg på hvordan det produsert, de vil ha mat som ikke full av antibiotika-behandling, og så videre. Vi vil ha mer sunn mat, vi vil bli mer bevisste forbrukere på alle mulige vis. Det kommer til å gagne norsk landbruk, så vi kommer til å produsere mer mat i Norge, og vi kommer til å produsere mer god mat i Norge. Og så må vi prøve å gjøre det mest mulig effektivt. Det kommer vi antagelig alle til å være enige om, at vi vil ha sunn og god og nær dyrka produsert mat i Norge. Tusen takk til et engasjert panel. Tusen takk til et hyggelig publikum, og ikke minst seerne på TV 2 Nyhetskanalen.